må, fru Lerke Larsen. Ja, dette er altså huset som er til salgs. For å være helt ærlig, dette tror jeg virkelig er noe for dem og deres lille charmerende familie. Som jeg nevnte, så er det for øyeblikket utleiet til en dame, men hun skal reise tilbake til Afrika om noen ganske få dager, og da vil de kunne flytte inn i huset umiddelbart. Nå, hva synes de? Et herskapshus også til den prisen, hva? Ja, den farven på huset, er det meningen at det skal være gult? Vel, har de tenkt å få oss med inn, eller skal vi stå her ute og fryse? Åh, unnskyld. Jeg tenkte kanskje de ville se stallen først. Stallen? Nei, ellers takk. Der dufter det vel stall, kan jeg tenke meg. Ja, det pleier gjerne å gjøre det. Vel, vel. Denne veien. Skal de bo i huset? Og Amalie flytte tilbake til Afrika? Det vil jeg ikke. Det skal nemlig jeg ordne. Ja, her har de altså kjøkkenet. Gøyale farver, synes du ikke? Ja, men en alldeles forferdelig lukt. Åh, fysj og fær... Det er skismørningen. Ja, koselig spisekrok. Rikelig med skapplass, som vi ser. Ærlig talt. La oss se resten av huset og bli ferdig med det. Selvfølgelig... Er du alene? Ja, de gikk for å se på resten av huset. Ja, hva syns de? Nei, jeg vet ikke. De river ned dører og sier at det lukter vondt her. Er det noe rart? Snodig sted å sette skismørningen. Er du ferdig snart? Ja. Oi, er det sånn dere smører ski i Afrika? Jeg gjorde jo bare det som sto på boksen. Ah! Du sparer i hvert fall ikke på skismørningen. Nei, men du, vi kan gå ut og prøve dem da i hvert fall. Det gjør vi. Det gjør vi. Da prøver vi igjen, dere. Nå kommer altså jeg, engelen Gabriel, og synger til Julie, som er billen og som kommer ut av stalldøren der borte, at hun skal dra ut i verden og fortelle til trær og blomster og dyr hva som har hendt. Er dere klare? Ja. Og dere, ingen må se eller høre oss. Nei, for da blir jo en overraskelse. For tenk om Johan eller Amalie vinner det store julelotteriet. Nettopp. Vel, da starter vi. Unnskyld at jeg går foran. Men da kommer vi altså opp i etasje. Og her ligger en rad deilig værelse. Rekk og rad. Alle sammen like rolig og uforstyrret. Ikke en forstyrrelse. Så fly ut, lille bille, fly, fly ut over land og sjø og by. Du godeste. Og det vil jeg bare få si dem, fru huseier Fransen. De er nok en rik kvinne og eier mange hus, men de kan ikke tillate dem å holde skikkelige folk for nær av den grunn. Adieu. Kom, Cecilie, Edvarda. Mio. Ja, men så kom du også da, Bernard Patrice. Her kan ikke vi være. Men, kjære dem, jeg visste da ikke at engelen Gabriel... Hallo? Hallo?